Yo, welcome to the stream. Idag ska jag börja få min första pin i pop-up-kuppen. Tournamenten som är på Inno Events på Fortnite. Sist gång kom jag two points short. Sick. Här dör jag typiskt allerede. Nice. GG first match då. 31, sick. Jävla dålig första game. Helvete ass. Yo, welcome to the stream, new viewer. Det kommer jävla short. Gå på chesten. Ska se om det är folk i modern.
Ah, pronto. Fio bloco, né? Oh my god, third party. Ah, jævlen for begge to, helvete. Det bare et shotgun. Ja, vi får bare prøve igjen. To første games som var bullshit, men det greit. Sånn det. Helvete, ass. Jeg er dårlig til nå. Tror jeg må bare ta et safe drop, og så... Bare få placements points i hvert fall. Ta Eliminations late game. Ingen får luta, no shield, shotgun, så resten bare skiren. Takk til dere som ser på. Veldig hyggelig at dere kom innom. Kommer en I løkke, ok. En, ok. Det I hvert fall ett kill. Bare se hvor det han går. Ok, han går der, det greit. Rift, det alltid bra. Tenker vi, ja, ikke det greit. Nå søppel. Dårlig med long range. Han har selvfølgelig long range. SMG. Sirkelen bra. Der selvfølgelig SMG.
Jeg vet ikke hvor jeg er. Nei, faen. Mets aqui. Ei, takk du som skrudde på streamen. Hyggelig at du kom innom. Good. Jeg hørte, men det går fint. Ok, jeg bare popper den en gang til. Ok, Paradise Circle. Nice.
på noe metall. Bare 19 igjen. Ser ingen. Det er det kanskje. Til her. Nå kommer jeg ned. Har ikke healing. Ikke worth. Fyr her også. Kjøper den. Situasjonen må komme vekk. Dårlig placement. Men der er litt key da. Jeg ser neste cirkel om det er worth. Ok. Eller igjen, hvis det er en til som dør, så får jeg et poeng. Tenker vi bare chille litt. Et kill, så får jeg et poeng da også.
Highground, selvfølgelig gjør han det. Hvorfor skulle vi snipe han, så jeg tenker vi dropper det. Ja, han har deagle, nei. Det er Volvo med scope, så det gidder jeg faktisk ikke. Er du sær? Ja, ja. Han går jævla dårlig nå, men det går bra. Jeg tenker vi kan gå Paradise. Paradise it is. Dårlig landing, for den er bra. Da plukker den her med en gang. Så en god shot kan løpe med gamen.
Nice. Jeg trenger bare en SMG. Ingen her. What? Jeg prøver på. Jævlig bra loot. Så er det big chill. Ma
boxwood. Det var tomt i Paradise. Sånn er det. Jeg vet ikke om det har vært noen, så jeg er jo sånn slitt til å fortsette noen her. Sett noen enda sånn som jeg kan fighte. Snipe. Okay.
En bak han igjen. Fuck. Tre spiller her. Men... Kamp 90. Join me. Åh, helvete, han fikk jævlig bra hit på meg. Betød på det, ja. Fucked her, ja. Nei, er du sær? Ja vel, ok. Kommer en del folk. Åh, jeg er dårlig dropp. Så dårlig dropp. Bare pusher han her, fuck it.
det går så jævla dårlig. Shoutout til du som ser på. Veldig hyggelig at du kom innom. Som du sikkert ser på statsen, så går dette her til helvete. Vi går lucky. Hey, enda ny seer, shoutout til deg. Jeg er glad du kom innom. Gjerne lik streamen, sub hvis du er keen på det, og ellers bare enjoy yourself. Jeg går her igjen, da det gikk best i sted, så kjører vi på med her igjen. Sånn. Det er ikke så verdt sirkel. Funker den? Oh, thank you. Skal jeg ta de? Meds. Grunnen til at jeg landet lucky, by the way, er fordi jeg fikk 2 points her i sted. Og det gikk relativt, eller det var et relativt bra game når den her. Så derfor tok jeg meg turen hit igjen. Så er det alltid her jeg pleier å lande når jeg skal varme opp, så veldig trygg på et sted da. Helt ok loot. Ikke noe spes egentlig. Jeg tenkte mer en bedre SMG. Ok, sick. Nå er en sjøk-sjøk at det popper jo av denne.
Siden man ikke kan holde to av de. Sorry, Mills. Genien. Relativt bra sirkel til å være lucky. Michael bare venter til late game. Da her kan jeg få noe metto. Sted å gå. Thank you. Rett. Luten er relativt ok. Bare for noen kids late game, litt position points, så vi der. Man får ett poeng, by the way, av å drippe 3, ett poeng til av å drippe 5, og ett poeng av å drippe 7. Hvis jeg tar feil, og så får man
2 poeng for topp 10, 2 poeng for topp 3, tror jeg, og så 2 poeng til hvis man vinner. Her har det i hvert fall vært noen nå. Ser ut som det var fight. Tenker vi kommer oss opp til Polar Peak. Så ser vi hva som skjer derfra. Kommer vi inn til dette der? Thanks for the loot, though. Easy kill. Jeg kom jævlig uventet, da, så det var litt sånn. Faen, choka. Faen. Du prøvde da, bro. Du prøvde. Det går litt bedre nå da, heldigvis. Folktist da, uff. Faen er det dårlig nå. Bare reloader alt der. Så får jeg ett kill til nå, med ett mer kill, så får jeg da ett poeng til. Nå er jeg topp 15, kommer jeg topp 10, så får jeg 2 points, så det ser ut som et lovende game. To launchpads. Følg med om det har noen traps her. Hva faen, denne bygningen er ikke i sirkelen. Kan bygge base på de der. Nei, vet du. Å fy faen, ok. Bare kommer til helvete vekk herfra. Close. Jævlig close. Ok, back to full health.
Så tenker jeg bare chille her litt. Å fy faen, det var close. Åh, er du sær? Helvete altså, mange kills har han. Åh, bot. Jævla irriterende game. Ja, her er reglene da. Det var dårlig. Dårlig av meg. Tenker vi går i til her. Okay, let's go. Skjønner ikke helt hva som skjer i dag, det går jævla dårlig. Skal se her. Doghouse. To stykker her. Mest sannsynlig mer liv enn meg nå. Åh, jeg skjønner ikke. Ah, fucked. Ja. Ja, full liv og alt. Uff. Åh, det er så jævla dårlig.
Hei, takk til du som likte videoen, veldig, eller streamen. Jævla hyggelig. Okay, we go paradise, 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 of all. Paradise landing. Nice, ett kill allerede, 50 shield. Easy. Flyjävel. Gi meg noe bra, da. Måtte gå for det fullstendig.
skal se. Som alltid. Folk, men det er greit. Ok, hva kommer til helvete vekk derfra? Sniper, akkurat det jeg trenger nå. Det kan funke. Over meg. Nei, det faen ikke. Jeg gir opp snart. Dårlig dag. Probably a new viewer. Skal vi se. Tenk at vi tar rolig salty chop.
Åh, på helvete altså! Choker jo alt. Helvete.
Thank you.